Alt avhenger selvfølgelig av hvor langt du reiser daglig. Men pendler du for eksempel Arendal-Kristiansand, så vil du ifølge denne undersøkelsen fra Transportøkonomisk institutt spare nesten 500 kroner dagen hvis du velger buss i stedet for bil. Det er over 100 000 kroner i året. Men med kortere reisevei, for eksempel Mandal-Kristiansand, kan du spare over 70 000 kroner i året. Reiser du enda kortere enn dette, vil bil fortsatt være over dobbelt så dyrt som buss. Nesten 2 000 kroner kontra 770 for en 30-dagers billett. Nå tenker du kanskje, jeg kjører elbil og har gratis parkering på jobb. Arendal-Kristiansand med elbil vil fortsatt koste deg rundt 7000 kroner i måneden. Det er over 5700 kroner mer enn med buss. På korte reiser rundt 15 kilometer vil kostnadene med elbil være omtrent like som med buss. Hvis du i tillegg tar med deg en eller flere passasjerer, blir det faktisk litt rimeligere å velge bil. Men du slipper ikke unna bilkøene, så lenge ikke flere av oss velger å reise kollektivt.